Hei, alle sammen. I denne oppgave fire, jeg skal lese teksten. Masuma jobber som gulrotplukker på en gård. Hun får 8 kroner for hver kilo gulrøtter hun plukker. Gina jobber på nabogården. Hun får 220 kroner dagen i tillegg til 3 kroner for hver kilo hun plukker. Løgningene deres kan fremstilles som to funksjoner. MX for Masuma er lik 8X, og GX for Gina er lik 220 pluss 3X. Og vi må fremstille disse to funksjoner ved hjelp av GeoGebra. Og da først vi må tilpasse disse to aksene. Så jeg går til grafikkfelt. Jeg skal gå til X-akse. Jeg vil ha bare i positiv retning. Nå avstand er ikke så viktig for meg. Jeg går i u-akse, og jeg vil ha bare i positiv retning. Fordi både antall kilo og lønn i kroner kan ikke være negativt. Da får jeg noe sånn. Ok. Men jeg glemte å sette enhetene til aksene. Så hvor det er x, jeg setter navn på aksen. Jeg setter det i parentes, og det er antall kilo. Jeg går på y-akse, det samme, i parentes. Jeg skriver lønn i kroner. Og så jeg lukker. Ok. Nå jeg går i for å skrive inn de to funksjoner. Hvis jeg skriver for eksempel m x er lik 8x. Det var en feil. Parentes etter x er lik 8x, enter. Hva er det vi ser? Vi ser at denne delen ikke er riktig i forhold til den tekstoppgaven. Fordi det betyr i dette området, lønn er negativt. Og det kan ikke være negativt. Og antall kilo kan ikke være negativt. Så våre to funksjoner må starte før origo. Det vil si dette punktet her. Og for gjelde, og det skal gjelde A for alle x-verdiene som er større enn alle disse. Helt oppover til høyre. Så da vi må bruke det som funksjon. Da jeg skal slette denne her. Jeg skriver fremdeles m av x er lik, og jeg skriver det som. Ok. Og så jeg må ha disse klamme parentes. Jeg må taste samtidig alt gr og 8. Da kommer disse to klamme parentes. Jeg må skrive først det området jeg vil at GeoGebra skal tegne denne rette linje. Og det er fra 0 og oppover, ikke under 0. Så det er alle verdi for x som er større eller lik 0. Ok? Da jeg skriver x større eller lik 0, og da jeg går til alfasymbol, og da jeg vil legge større, og jeg skriver 0. Da jeg ferdig med det området jeg vil ha som ramme, og da jeg skriver komma og mellomrom, og jeg skriver den funksjonen, 8x. Og da dere ser at denne funksjonen starter akkurat fra origo. Og da jeg gjør det samme med den andre funksjonen, som er g for Gina av x er lik dersom. Og så alger, og så jeg skriver det samme, x større enn 0, komma, og den funksjonen 220 pluss 3x. Enter. Når jeg ser at vi ser ikke denne funksjonen, ja, fordi hvis
Il y a un cœur à tirer plus que tout chilo, tout gang 3 débli 6, plus tout indre chue débli tout indre chue 6. Ou il y a un maximum ti. So, il y a modra den onna, for au flûte noue, accurate po u axe, non, il y a faut double pile, il y a dra ned over. Framtilia, c'est den andre fonction. Ou il y a ser, ikke de krysser hverandre. Så jeg må gjøre det samme med x-akse. Og dra til venstre. Nå jeg ser begge funksjoner. Ok? Da jeg tegnet. Nå jeg må svare på B. Les av den grafiske fremstillingen og avgjør hvem som tjener mest dersom de plukker 22, 44 og 66 kilo. Jeg tar før 22 kilo. Og det antall kilo som er på x-akse, så x er lik 22. Og da jeg skal skrive x er lik 22. Og jeg får en loddrett linje som krysser disse to funksjoner i to punkter. Da jeg skal velge skjæringspunktet mellom to objekt, og velge først denne funksjonen og denne loddrette linjen for å få først skjæringspunktet. Og jeg skal gjøre det samme med de to andre. Da jeg får A og B. Når jeg ser her i grafikkfeltet at når x er lik 22 for A og B, jeg ser at u-verdiene er større for punktet A, 286 mot 176 for B. Det vil si at lønn i A-punktet er større enn lønn i B-punktet. Det vil si når x er lik 22, Gina tjener mest. Ok? Det skal vi skrive. Vi kan skrive alle svarene i samme boks eller i forskjellige boks. Da jeg skriver oppgave 4B. Når x er lik 22, så er det Gina som tjener mest. Ok. Og jeg flytter svaret. Der. Jeg kan svare på alle i samme boks, og det skal jeg gjøre. Jeg skal flytte litt x-akse. Litt lengre sånn. Og flytte svarene litt mer til høyre. Ok, nå jeg må gjøre det samme med x er lik 44. X er lik 44. Enter. Når jeg ser at begge funksjoner, for gina og maxima, krysser hverandre i samme punkt. Ok, så jeg skal ta kryssepunktet. Og da jeg ser at de krysser i C, og da de tjener like mye, det vil si 352 kroner. Så da jeg går i tekstboks, og da jeg skriver under, når x er lik 44, så tjener de like mye. Ok, jeg gjør det samme med x er lik 66. X er lik 66. Enter. Da jeg må finne de to skjæringspunkter. Og da jeg må se hvem som tjener mest. Når de plukker 66 kilo, så er det punktet det som er med mer lønn, det vil si 528 kroner mot 418, og punktet D, det er på den røde linjen som gjelder Masuma, så det er Masuma som tjener mer. Da jeg skal skrive svaret der inne. Når x er lik 66, så er det
ma suma som tjener mest. Ok. Da skal jeg gjøre oppgave 4C. Les opp grafen og finn ut hvor mange kilo gulrøtter Masuma må plukke for å tjene 120 kroner. Ok. 120 kroner, det er lønn, og det er uverdi. Så jeg skriver U er lik 120. Enter. Og dette har med Masuma å gjøre, så jeg må finne skjæringspunktet mellom D-linje og funksjonen til Masuma, som er den røde linjen. Så jeg går til skjæringspunktet, og jeg tar mellom den linjen D og den funksjonen til Masuma. Jeg får den punktet F, og da jeg leser, for 120 kroner må hun plukke 15 kilo. Da jeg skriver i svaret, og det er oppgave 4C. Masuma må plukke 15 kilo. Da jeg skriver også oppgave 4D, svaret. Det har vært en liten feil. Denne her må komme høyere opp. Sånn. Nå, hvor mange kilo gulrøtter Gina må plukke for å tjene 250? 250 kroner, det er lønn. Det er på U. Så jeg skriver på U-akse, så jeg må skrive U er lik 250. Jeg får en annen vannrette linje. Og da jeg må se når, for hvilken verdi denne krysser Gina-funksjonen. Så jeg må ta skjæringspunktet mellom E-linje og Gina sin funksjon, og jeg får H-punktet. Og da jeg ser det er 40 kilo. Da jeg skriver svaret for oppgave D. Gina må plukke 10 kilo. Og da gjør jeg alle svarene. Og da jeg ferdig med oppgave. Jeg går til fil. Jeg går til foranvis utskrift, og dere ser da jeg ser bare en del. Så jeg skal prøve å forandre tallet her med 2. Jeg ser mer, så kanskje 3. Jeg ser mer, men ikke alt, så 4. Jeg ser nesten alt, så kanskje 5. Nå jeg har alle aksene med pil, med navn. Jeg har alle linjer, og jeg har teksten, så jeg kan skrive oppgave 4. Olivier. Og så jeg skriver ut. Ok? Og så jeg må ikke glemme til å gå til vis. Fremgangsmåte. Og den kommer akkurat alt. Og så jeg skriver ut. Jeg går dit. Page setup. Landscape. Og så jeg skriver ut. Ok? Så da jeg lukker alt. Og takk for meg. Det er ferdig med fasiten. Jeg ønsker dere lykke til i morgen, og beklager at den ble ikke ferdig før, men jeg har et problem for å sette videoer på YouTube. Ha det bra!